Tyskerne startet byggingen av festningen i Kalvesund i 1941. En av de gamle brakkene ble på 1960-tallet tatt i bruk som speiderhøtte. Festningen eies i dag av Arendal kommune og et mye benytt av friområde hele året. Her er det fint å spise nistematen, selv om tåka er tett. Festningsområdet er på 42 dekar, med kommandobunkeren som knutepunktet. Kanonene dekker det østre innløpet til Arendal, og rekkevidden var omtrent 12 kilometer. I klarvær er det storslagen utsikt fra toppen av hovedbunkeren. Tyskerne bygger omtrent 50 bunkere og hus, og mange meter med skyttergraver. Fremdeles er festningen et spennende område. Elsyklister raster på toppen av hovedbunkeren, og lederen i Flostad historielag forteller om den gangen Flostad var en del av Hitlers festung Norvegen. Prikken du ser til høyre i bildet er Møkkalas i fyr. Det er satt opp benker der du kan spise nista og nyte utsikten. Det mest dramatiske som hendte her under krigen skal ha vært at ei ku ble drept av ei landmine.